Nummer 1. Katter er noen skikkelige sløvinger. De kan faktisk sove 13-14 timer hver dag. En gamlere katt kan sove så mye som 20 timer hver dag. Det betyr at en katt sover så mye som 2/3 av livet sitt. Katter kan også drømme og snorke, akkurat som folk. Nummer 2. En voksen katt veier vanligvis mellom 4-5 kilo. Verdens minste katt veier derimot bare 680 gram. Verdens største katterase er Maine Coon. Russiske Julia Minina har Maine Coon-katten Kefir. Han veier over 12 kilo. Nummer 3. Katter kan vanligvis bli mellom 12-15 år gammel. Verdensrekorden tilhører derimot katten Cream Puff fra Texas. Han ble 38 år gammel. Nummer 4. Katter snakker akkurat som oss mennesker. Kattene har faktisk 100 lyder i kattespråket. Hunder har bare 10. Katter kan både kves, mal, mjau og knurr. De ulike lydene betyr ulike ting. Nummer 5. Katten tilhører kattefamilien. Kattedyr er rovdyr og finnes over mest av hele verden, unntatt Antarktis og Oceania. Kjente kattedyr er den mektige løva. Gaupe, som er det eneste ville kattedyret vi finner her i Norge. Og tigeren, som er det største kattedyret som fortsatt finnes i dag. En tiger kan bli over 300 kilo. Nummer 6. Katter har et fantastisk jegerinstinkt. Før i tida så fikk man ofte tak i katt for å jakte på mus som åt opp maten til mennesker. Katter har bra syn og kan til og med se om natta. Hørselen er også fantastisk, og katter kan vri ørene i ulike retninger. Katten kan også bruke de følsomme værhårene sine og luktesansen for å finne et bytte de kan fange. Kattene er aldri helt avskrudd, heller ikke når de søver. Katter kan faktisk oppfatte både lyder og lukter mens de søver. Norske katter fanger så mye som 7 millioner småfugler hvert år. Hvis du vil beskytte fuglene i nabolaget ditt, kan du gi katten din mat med mye kjøtt i, og leke med katten i minst 10 minutter hver dag. Du kan også helle katten inn tidlig på morgenen, som er katten sitt favoritttidspunkt for fuglejakt. Pass også på å plassere fuglekasser og fuglebrett der kattene ikke kan nå dem. Nummer 7. Katten er et av verdens mest populære kjæledyr. Det finnes over 500 millioner katter i verden. I Norge finnes det ca. 750 000 katter. Og det er ikke så rart at katten er populær. Katter og mennesker har levd sammen i 10 000 år. Nummer 8. Flere plasser i verden finnes det egne kattekaféer. Hvis du skal til Sverige, kan du besøke Java Whiskers i Stockholm. Der kan du sitte på kafé og kose med en katt samtidig. Alle kattene er dessuten tilgjengelige for adopsjon. Nummer 9. Katter er utrolig kjapp. En katt kan nå en toppfart på utrolige 50 km i timen. Det er likevel ingenting mot det raskeste dyret i verden, geparden. Geparden tilhører kattefamilien og bor i Afrika. Den kan oppnå en toppfart på hele 110 km i timen. Nummer 10. Katter kan overleve fall fra utrolige høgder. Dette kommer til at bakfotene til katten tar imot mye av kraften fra fallet, på grunn av måten de er bygd på. Katter er dessuten utrolig flinke til å snu seg i lufta, slik at de alven lander på fotene. Katter faller også saktere enn hva jeg og du ville gjort, som gjør at de tåler å falle lenger. Kanskje det er grunnen til at vi kjenner katten som en skikkelig tøffing med 9 liv?